ferdig med årets og våres aller, aller, aller første flåkurs I flåing og rev. Vi hadde 10 fantastiske deltakere som har fått flådd 12 rever I dag. To av dem var så dårlige at det ikke lønte seg å få dem. Det verker så at folk som har vært på kurs har vært fornøyd. Vi har stått her på Livland gård. Vi har satt I et oppvarmet drivhus med 360 panoramautsikt I det her lille ruskeværet som vi har akkurat nå. Vi har fått lov til å stå under tak og flådd. Her har vi stått og 10-12 stykker har vi stått der og flådd og koset oss og drukket kaffe. Og folk har lært å bruke tane. Hva som viktig når vi slår rev, og det virker så at folk svært fornøyd. Skulle det være at noen har lyst til å kjøre og være med på et kurs, så tar vi kurs etter forespørsel. Det liksom et sånn nullprofit-kurs det her. Vi har brukt pengene på kursmateriell. Vi har laget tane, vi har fått det gode tilbud på kniver fra Lofoten Knifeworks, som gjør at vi kan kjøre de her kursene så utrolig billig som vi gjør. Vi har fått lov til å stå der på Livland gård, som støtter det vi jobber med, å få opp interessen når det kommer til revjakt og predatorjakt, men også det her med å ta vare på reven, pelsen til reven. Så vi har fått lov til å låne dette fritt og franko. Vi har fått servert kaffe, vi har fått servert varme vaffelkake. Så kursdeltakerne har vært fornøyd. Vi har vært strålende fornøyd. Jeg synes det har vært et koselig kurs, trivelig kurs. Vi tjent med masse nye folk. Skulle det være at dere ønsker å melde dere på, så ta kontakt med Lofoten Hunters. Så kjører vi I gang et nytt kurs, hvis vi tror noe rett på spørsmålet. Så håper vi ses igjen. Takk for det.